Hvis jeg kunne sende brev i tid til meg selv når jeg var 16 år i 1979. Først så ville jeg bevise hvem avsenderen var, jeg nevner noen blader ingen andre vet du har. Så vil jeg si jeg vet det tøft at han ikke tør å møtes mer, og jeg vet du syns han svikter, og du syns at han er feig. Men løpet ditt er langt, og du er sterk, og du er seig. Åh, det går så bra, stol på at du er deg selv. Jeg vet at du er 17 og ikke tenker lenger enn fredag kveld. Det ble ikke dere to, du trodde at han var din gutt. Jeg vet at du var glad i ham, og nå tar sikkert livet slutt. Men det går videre, det livet, steg for steg. Du er jo her og skriver brev til meg. I kryss hvor der er dårlig sikt, husk å alltid stopp fullstendig, sjekk om du har vikeplikt. Og når du får en date med Terje, sørg for at du har nok bensin. Eller forresten, bare glem det, den turen der blir ganske fin. Og når du krangler med din mor og far, prøv å lytte, ikke blås av all erfaringen de har. Og du bør takke frøken Markøy, hun har brukt fritiden sin som om hun aner diamanten, og hun pusser deg så blank og fin. Det går så bra, stol på at du er deg selv. Jeg vet at du er 17 og ikke tenker lenger enn fredag kveld. I natt er russefest, men du må regne algebra, for mor har sagt hun dreper deg hvis ikke prøven din går bra. Du får en firer som mutter'n sparer deg. Du er jo her og skriver brevet til meg. Du får nye venner overalt, du får bra betalt. Du skal se den kjæresten du får, bare husk å holde hodet kaldt. Jeg kan ikke si deg alt, men du er ikke nær ditt beste år. Voksen mann, PS, klem tante Turi så ofte som du kan. Åh, det går så fint, stol på det du kjenner selv. Jeg vet at du er 17 og ikke tenker lenger enn fredag kveld. Bruk flere franske gloser, ta et kurs i EDB. Forsøk å ikke være bekymret, bare le. Ja, bare tro på at det går, så skal du se. Hvis jeg kunne sende brev i tid,